å si at det så mange her i dag som trosser badeværet og kommer hit til oss i dedude steden. Ja. Litt advarsler først. Jeg vil ikke ha noen unge på gjerdet. Og er det noen av unga som er skuddredde, så hold dem godt bare med. Bare hvis det var noen av dere som følte med historietimen, så vet dere hvor Deadwood City ligger igjen, og hva det står for. Det er tre ting. Gull, fyll og kvinnfolk. Så hvordan det blir her i dag, kan jeg ikke garantere. Løp!
Hopp, nå skyter jeg. Så den der. Se nå. Se nå. Så nå skyter han på den der bilen min. Nå skyter jeg på den. Se på den da, folkens! Gull! Gull! Her, det er min spark! Den er min! Kom her! Siste brønne! Den var tom! Hva vil du? Jeg! Håker at herre kommer ut her inne! Nei, men legg noe skjul på meg da! Hånd opp alt og følge gjør jobben din! Nei! Vi tar den etterpå. Da ser du ikke noe mer til avpasset. Nei, de varene får du vente, men det kommer vel i morgen. Jeg har ikke den visken ferdig. Bra, passepå. Julen, jeg tror det var poppis av nok, ja. Takk skal du ha, Sven. Ja, åpne den etterpå. Kom deg ut av byen! Nei, nå må du pytte seg! Kom deg ut! Nei, jeg er helt uskyldig! Blir noe mer bråk nå? Blir noe mer bråk nå, så stenger jeg saloon! Ikke sett på meg med den der! Men du som har fått alt det gullet, nå kan du ikke komme her! Skal du ta deg et bad og kjøpe nye klær? Jeg bader at du gjør! Hør, Kjeri! Jeg går her på fotene igjen! Jeg skal skrive på flere plakater! Nå skal du gå der!
Jag har inte sett något sånt här förut. Det ligger där i hyllan.
Her, stopp! Snakke om sheriffen ser ut nå. Det er nok dessverre at vi må bare avbryte alt sammen her. Så jeg får bygge meg opp en ny dass. Og få begynt å grave en ny brønn i byen her. Før dere går, så vil jeg bare si at toget går til Krøder 5-2. Jeg vet ikke hva klokka er nå. Hvis dere har god tid, så er det nystekte vafler, nytrakte kaffe, is, brus og kanskje litt leke dunga å få kjøpt der borte. Takk for at dere kom!